da han Vag ble svak og hvorfor butikken måtte stenge. Vi har alltid omtalt deg som Vag, men nå har vi omdøpt deg til Svag. Fra å ikke klare å gi et fullstendig svar, til å klare å gi en fullstendig elendig kommentar. Nå er jeg selv en temmelig veiken. Jeg blir råsvak av å spise bacon. Og ikke har jeg sosiale skills, men jeg har da påspandert Bonnie Prince Billy en pils. Vel, var jeg kanskje litt heldig, men referansen den er ikke tilfeldig. For hos deg gir det vel knapt kredd. Du vet vel knapt hvem det er jeg redd. For da du spurte om Sunkill Moon blir sur på gig, så viste du at det er akkurat der problemet ligger. For ikke om du vet å verksette en begivenhet, hvor skal du klare å gjøre kjappe fel?